Velkommen ombord i Aquador 308. Dette er en nyhet i år, kanskje en av de mest spennende båtene vi kan se på båtmessen bak i brygget. Vi starter på akterdekket. Her har de bygget det designeren kaller en beachclub. Det er rett og slett god anvendelse av en stor badeplattform. Du kan felle ned denne benken. Her kan du fint sitte to og være i ett med miljøet bak på plattformen. Store gode steg opp til dollbordene, så du kan bevege deg rundt båten. Her nede ser du ankervinsjen. Den er skjult og ligger under plattformen, som er en snedig løsning. Og når vi kommer inn i salongen, så er det mye mer som ligner på Aquador enn det du kanskje skulle tro når du ser denne båten utvendig. Det er jo et nytt og spennende design, men jeg kjenner igjen en del av disse featurene fra tidligere Aquadorer. Blant annet dette med en opphøyet sofa, stort godt bord. Under her finner du motorrommet. Dette bordet kan du enkelt felle ned sånn. Og du kan også senke hele bordsøylen, legge i en innfellspute, og da har du stor solseng over hele her. En annen feature som er meget spennende på hardtop-løsningene er kalesjesystemet. Her inne legger kalesjeduken på hver side. Den drar du enkelt ut, snurrer rundt hele, og så har du satt på kalesjen på kort tid. Dette er jo et konsept vi kjenner igjen fra Marex, og vi har tidligere sagt at Marex kanskje har markedets aller beste kalesje. Nå har de fått en utfordring. Hvis vi tar en titt på byssa til babord side, så har vi dobbeltvollas koketopp. Vi har vask. Kjøleskap. Moderne typen skuffeløser. Og denne har i tillegg en ekstra en litt lenger frem her. Store oppvaringsrom langs størken under hele her. Det setter vi alltid pris på i skandinavisk båtliv. Og hvis vi beveger oss frem, så kan vi ta en titt på styreposisjonen. Når du setter deg her, så er det lett å glemme at dette kun er en 30-foter. Båten føles massiv. Du har et stor utsyn over hele, 360 graders oversikt til alle kanter. Her er det satt inn en trippel simrad plottekonfigurasjon. Du har alt av bryter og knapper lett tilgjengelig. Du har bautrøster og ankervinsjstyring. Du har Zippo-X selvfølgelig, du har Volvo Penta systemet, og du har i det hele god oversikt når du sitter og styrer. Sidevinduet kan åpnes. Og det samme kan taket, som er elektrisk. Aquador appellerer selvsagt til det skandinaviske markedet når de velger å sette inn tre stoler i fartsretning. Det er alltid velkomment, og det er ikke bare tre plasser, men det er også tre gode stoler. Her sitter du godt alle sammen, og kan være på lengre overfarter og ha full oversikt. Vi tar en tur ned i kabinen og ser hva som finnes under dekk. Under dekk fortsetter følelsen av god plass og luksus. Jeg er 1,90 høy, her er det full ståhøyde. På denne siden her så har vi to gode skap, hvor du kan ha med deg både heng- og skuffefasiliteter. Vi har en fin benk som vi kan sitte på her når vi skal skifte klær eller annet. Denne benken dobler i tillegg som en liten stikkabin for et barn. Den går dypt innunder her. Det betyr at det kan ligge et barn her og sove hvis det er litt trangt om plassen. Denne sengen er meget stor. Her har du videreført det luksuriøse. Det er omtrent ingen blanke gelkoltflater. Vi har en stor seng. Båten kan også spekkes med TV hvis du vil ha TV på veggen her. Godt med lys rundt hele. Og nødluke opp til fordekket og eventuelt lufting hvis du ønsker det. Her inne, et fint baderom. God størrelse, takhøyden oppunder dekk fortsetter. Og her kan du både dusje, vaske deg, gjøre det du trenger, og selvfølgelig toalett. Nok en gang så har de videreført det eksklusive, og detaljnivået her vil jeg si er meget høyt. Nå har vi to kabiner, og til sist her er akterkabinen. Den er mye større enn du skulle forvente på en 30-foter. Du har også her stort hengeskap, en fin dobbeltseng, godt med lysinnslipp fra store vinduer, og i det hele tatt, mer enn nok plass for to voksne og to barn på tur. Pluss den ekstra stikkabinen, da kan det faktisk være en storfamilie på fem som kan bo her over tid. Det er meget imponerende på en 30-foter.
Alt i alt vil jeg si at Aquadoren svarer på forventningene jeg hadde før jeg kom, og jeg ble faktisk også positivt overrasket over ting jeg ikke hadde tenkt på forhånd. Dette er en gigantisk 30-foter. Den har alle fasiliteter for storfamilien på tur, pakket inn på 30 fot. Prisen er ikke så halvgæren. Med standardbåt med D4-motor starter på ca. 3 750 000, som er mega konkurransedyktig i sin klasse. Jeg vil i aller høyeste grad anbefale deg å sjekke ut denne båten. Dette tror jeg blir en stor favoritt og en stor konkurrent til både Marex og Saga. Takk for denne gang. Bli med oss videre i neste video.